Hei, det er bunkebråten på Skåtøy-kyst vårt utenfor Kragerø. Hatt en liten ryddedag her. Skulle egentlig bare rydde vekk noen trær i innløpet til en ringstand, men så endte på å tømme hele ringstanden for stein også, for det var ganske overfylt. Vi skal ta en liten titt inni her, og så kommer noen timelapser til slutt som viser hvordan ryddingen foregikk. Det er en sånn åttekantet hull her, og så får du en sånn søyle her, og den er da til en bombekaster. Det er en liten nisje til høyre der i bildet nå, så ser vi da innløpet til bombekasteren der. Det er vel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bolter også i en åttekant av søyle, så matcher jo åpningen i ringstanden. Kan bare se litt på. Vi ser jo sjøen her, det er innseilingen til Kragerø. Selve fortsområdet ligger nå bak meg, men området også. Bortover her, der var det mye minefelt og sånn, og en flakstilling, så vi er litt i utkant av hovedfortsområdet her egentlig. Vi skal bare stikke kort ned og se litt inn i ringstanden. Her var det opprinnelig, før jeg kom her i dag, en vanvittig oppvekst av noen ymse trær og drit. Det har blitt ryddet fullstendig vekk. Skjært av alt som var her. Tømt også hele innløpet for stein og inne i ringstanden, som var en del kilo stein inne, for å si det sånn. Det var sånn lite. Jeg tenker det er vel ammunisjonsrom her innerst. Det er et lite rom på 0,8 x 1,5 meter eller noe sånt. Ammunisjon, mannskapsbeskyttelse. Det går en liten trapp opp til selve bombekastersøylen som står her. Det er et morsomt detalj. Det er noen sånne fotbommer nå. 1, 2, 3 her. Muligens for å stikke hodet opp og få litt observasjon, jeg er litt usikker på det. Klaver av toppen der som bombekasteren var montert. Jeg har den lille nisjen der. Muligens det bomber. Granater. Ja, det er vel i grunn av det som er i en sånn ringstand. Gulvet var fylt opp av mye stein, så det hivet ut. Brukte en time på å tømme stein og jeg ser meg på himmelen. Sola forsvinner litt da, men det var ganske varmt når vi begynte her. Ok, takk for titten.